alle våkne? Ja. Flott, for det er snart over leggetid! Hva skjer det? Vi greier det da! 5, 4, 3, 2... Vi møter Jon Blum! Jeg og... Er det alt? Det er jo helt likt, jo! En skuffende oppdagelse. Jeg går i seng. Vent! Ikke legg dere! Jeg vet at det vil skje noe magisk. Jeg er helt sikker. Beklager, prinsessa, men det skjer vist ikke noe spesielt etter leggetid. Så da får vi ikke møte Jon Blum? Hei, dere! Se på TV-en! De sover! Det skjer på alle kanalene. Rart. Det er ikke bare på TV. Sjekk her, da. Wow. Ikke bry deg om meg. Jeg tar bare en gryteklut jeg skal bruke som sovepose. Hopp, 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 hopp. For en kul liten fyr. Det skjer noe spesielt etter leggetid, jo. Ja! La oss tulle med ting. Har den klokka alltid vært så rar? Hvilken klokka? Den! Ingen panikk, behold roen og ikke vær rare. Ok! Hva er det? Jeg prøver å sove her. Etter leggetid virkeligheten bryter for mange naturlover. Vi må komme oss ut herfra. Vi bruker luka. Velkommen til verden etter leggetid. Hjemme til Jon Blum. Jon Blum! Jeg er så glad for å møte deg, Jon Blum! Ja, jeg får ikke mye besøk her. De fleste sover jo godt før det har blitt leggetid. Hei, dere vet det er langt over deres leggetid, vel? Jeg vet. Vi var oppe i hele natt for å treffe deg. Forsiktig, prinsesse. Han kan angripe oss med sandkreftene sine. Ikke vær tullete. Det er han som lager alle drømmene våre. Hun har rett! Ser du? Men for fjolsene som ikke legger seg i tide, lager jeg også... Parut! Hva var det? Magisk sand! Jeg visste det, du er det kryp! Gjør deg klar for... Slapp helt av! Jeg fikk han bare til å sove! For alltid! Natt i natt! Jeg legger til! Er det bare meg? Eller er ikke Jon Brun så kul allikevel? Det er ikke bare deg! Og hei meg! Liker det du har gjort med ørene? Vent! Magisk sand er ansiktet ditt! Søren! Magisk sand! Magisk sand! En god forsker bruker alltid sikkerhetsbriller! Ja. Magisk sand igjen! Bare løp, dere! Jeg tror jeg tar en kjapp lur! Magisk sand likevel! Hun er ute! Søs, hva gjør vi nå? Jeg har så mye sand i øynene! Og i munnen. Den er så knasete. Vi ble for gode til å være våkne. Unnskyld, lillebror. Vi skal sove for alltid, og alt er min feil. Liker du denne videoen? Hva med å klikke på spillkortet for å spille gratis spill fra denne serien, og mye mer på Cartoon Networks nettside.